kollar du runt Sara. Sånn, ja. Det er litt lenger nede. Sånn. Og så her. Sånn. Og så sånn. Sånn, ja. Det er ikke bra. Og så en fot og en fot en gang igjen. Du blir veldig som en fyr i starten, Ola. Hva da? Hva da, sa trollet?